en podcast fra NRK. Radioresepsjon NRK P13. Superflinke Sondre Lerche, I can't see myself without you. Og vi satt og hyllet denne låta her mens vi hørte på den. Du sa, Tore, for å være litt kritisk, han har brukt alle triksene i boka. Nei, det var ikke det jeg sa. Nei, jeg sa det er de eldste triksene i boka, sa jeg. Okay. Og det er ikke alle. Er ikke det sånn å slå to steiner mot hverandre for å få flammer og sånn? Ja, akkurat det trikset har ikke jeg hørt noe særlig om. Altså to flintsteiner. Men du trenger bare en flintstein. Du trenger ikke å slå to flintsteiner mot hverandre for å starte en flamme. Hva skal... Du trenger bare et tennstål og, men det er ikke noe tennstål i steinhaler. Ja, men du trenger ikke å ha to fyrstykker inntil hverandre for å tenne. Nei, men nå snakker jeg om du sa de eldste triksene i boka. Noen av de eldste triksene i boka må jo være å slå to flintsteiner mot hverandre for å lage en, et bål. Ja, og så arresterer jeg deg på. Det er ikke noe tennstål i steinhaleren. Men det jeg tror da, for jeg blir med på premisset om å skifte tema til hva de eldste triksene som faktisk finnes er, og jeg tror at de selv ikke i steinalderen slå to flintsteiner mot hverandre for å holde dem igjen. Men hva slå de den mot da? Med en annen stein. Oh, ja, okay. En vilkårlig stein som hadde nok da tetthet og ikke knakk opp da, sånn for eksempel kalkstein som ville være for dårlig. Ja, men flintsteinen knekker jo opp. Og ja, det gjør det faktisk. Men det er jo litt av meningen med flintstein, for da skaper den jo denne gnisten. Jeg gjør det. Ja. Men i hvert fall en kjempefin låt da. Ja, ja, men vi skal ikke overdrive. Det er ikke den fineste låten i historien, er det ikke? Nei, men det, hva er den fineste låten i historien? Let it be. Den er god. Ja, den er god. Den er god. Velkommen til radioresepsjonen alle sammen, og velkommen til dere to også her i studio. Det er kaldt, eller kaldt her. Ja, det er kanskje litt kjølig da. Ja, ja, det, ja, ja. Men ja, du har langarmet, langarmet genser. Jeg har en såkalt college genser, ja, mm, på meg. Og du, hvilket college er det du har gått på, Sander? UCLA. Men det var mest for det miljøet rundt. Ja, ja, ikke så mye for selve studiene. Ja, røyke pott og sånn på campus. Ja, tror du. Og så tenk deg så mye pott det er på UCLA framfor for eksempel Blindern eller NTNU. Ja, det er mye pott på Blindern, ja, tror jeg. Ja, men er det ikke en del. Jeg tror nok på NHH i Bergen tror jeg det er mest kokain. Og så ja, kommer pott på andre. Jeg tror Molly kommer på andre, ja. Ja, det er nok kanskje... Jeg tror Molly kommer på første, hvis jeg skal være helt så ærlig. Så Molly, kokain, og så hasj på Handelshøyskolen. Og så har du da marihuana på NTNU. MJ er, tror jeg, på tredjeplass. Altså over hasj. Ja, på NHH eller på NTNU? NHH. Nettopp. Mm. I den forbindelse så kan jeg si at det nå ligger på NRK.no en liten sånn en test om hvor peiling du har på rusmidler. Er det sant? Molly, narko, LSD, cannabis. Ah, hvor mye? Cannabis. Narko, ja. Er det sånn... Nei, ja, jeg bare, nei, vet du hva? Jeg tok narko i helgen, vet du hva? Jeg ble helt suset i hodet. Ja, ja, man, og jeg har hørt at mange sier noe droger, at det er litt kulere. Asj! Satt noe droger i helgen. Er det Morten Ramme som sier det? Ja, han sier nok det. Han sier jeg tipper nok kanskje han har noen nyord som han har laget selv, da, som ingen har blitt før. Det tipper jeg, altså. Men vi hørte, vet du at narko er liksom fell, det er ikke en egen narkotika. Ja, nei, jeg skjønte det. Jeg var bare i fart, så jeg sa ting litt om hverandre. Ja, men det var jo en sak her på nyhetene, om det var i går, at det var veldig mange som hadde prøvd narkotika, sa de da. Rima Iraki sa narkotika, og da tenker man jo sånn, å shit, de har sikkert, altså de har skutt heroin inn i underarmen, men så sannsynligvis så har de røyka en spliffer bare på hjørnet. Og det er ikke så ille som nei, røyke heroin for eksempel sammen med gode junkie venner. Det er bedre å røyke heroin enn å sette sprøyta. Ja, tenker du bedre for rusens skyld? Nei, jeg tenker helt sunnere. Sunnere, ja, nettopp. Altså, all tid... Ja, men hvis du har ikke reine... Ikke makkelig tomatsunt, liksom. Nei, det er ikke så sunt. Men hvis du har reine sprøyter og alt det der er i orden, så ja, jeg stiller meg litt tvilende. Ja, men det er noe voldsomt med å skyte det rett inn i blodårene. Ja, det høres voldsomt ut, men at det der med å inhalere, det er jo akkurat som tobakk og det som verre er. Ja. Altså, uenighet i studio om hva som er... Jeg bare lurer. Det kan gå til. Det røyker det verste. Jeg lurer at jeg tenker sånn at det høres så skittent ut, ja, men hvis jeg hadde gått til min fastlege og fått skutt heroin, så lurer jeg på om... Jeg bare lurer, jeg også. Ja, det jeg tror at du tenker på, Bjørte, er at du er redd for at man får dårligere kondis av å røyke heroin, og jeg tror nok man får dårligere kondis av å røyke heroin enn å skyte det rett i ordet. Jeg røyker heroin, ja. Oppå den kollen der, altså motbakkeløp, er ikke like moro etter å ha røkt heroin mange år. Men når du ser på en av disse eldgamle filmene som jeg liker å se på, som for eksempel den der Once Upon a Time in America når Robert De Niro går i sånne opiumsbule. Det ser utrolig koselig ut. Veldig, veldig koselig ut. Legger hodet sitt på, ikke en pute, nei da, en liten sånn krakk. Ja, som er det der de har sånne himmelsenger-aktig? Ja, det er mye sånn, det henger masse laser, det er veldig sånn frikete inn i den bula. Ja, det er for seg gjort. Det er ikke bare sånn et vanlig lokale med downlights og... Jeg hadde ikke downlights på den tiden. Nei, nå er det downlights den kom. Nei, men de har... 81, 82.
Men det er mye sånn silhouette-shit-greier som de holder på med sånn skyggeteater og litt sånn. Eller, skyggeteater, ja, ikke skyggeteater. At du lager en sånn, ulv på veggen med hendene. Ja, aktig. Ja. Nå skal jeg forklare hva du gjorde i studio. Du sa ulv, men du viste en kanin med fingrene dine. Jeg gjorde det. Ja, det var en kanin. Men de er jo ganske like, faktisk. De har jo to søte små ører som stikker opp av et snutt. Og hvis du lager skyggeteater og sier at den der med de høye ørene er en ulv, så er det det, Tore. Ja da. Du er litt covid-19 i stemmen i dag, Steinar. Skal jeg si hvorfor jeg er litt covid-19 i stemmen i dag? Var på fylliken i går? Jeg var ikke på fylliken i går. Jeg ropte ganske høyt sånn, hei! Ta slapp av deg med blodkreft bak her! Åpne opp døra! Derfor er jeg litt covid-19 i stemmen i dag. Nei, så sensibel er jeg også i stemmen, selv om jeg også var med å skrike i går, men jeg kjenner også litt den i dag. Kjenner du ikke litt, Bjørte? Jeg kjenner ingenting. Jeg tror nok jeg er dobbelt så sensibel nå som 40-åring som jeg var som 20-åring. Ja, men det er dobbelt. Altså, alderen dobler seg. Fordobling av sensibilitet. Nettopp. Ok. Tenk når du blir 60, eller 60. Ja, den fortjener en sånn andre knapp. Ja, det er helt riktig. Ugøy! Ja. Men ellers er du en kjempebra fyr, og jeg liker deg veldig godt, Bjørte. Og du er den mest populære av oss her i Radio Resultat. Husk på det at det tror jeg varierer, eller sånn, ja. Nei, men du er på en måte generelt best likt, men du er på en måte ikke den mest spennende karakteren. Nei, det. Det er deg, Tore. Men husk på det, Bjørte, at jeg skulle egentlig si noe som jeg ikke husker hva. Ja. Du er jo, altså, når vi tre møter folk der ute, så er du den som prater lengst og ler av dårlige vitser og sånn, mens Tore og jeg, vi går bare videre. Ja. Derfor blir du ansett som den, i hvert fall den hyggeligste. Ja. Selv om du også har masse fiendtlighet i deg, det vet vi, det har vi hørt på Big Five-en din. Ok, vi skal ha kjørdebatt i dag, og mange har sendt inn allerede. Ja, hvorfor har de sendt inn? Fordi de skjønner at de gutta der, de har en oppskrift på sendingene sine. Ja, så på tirsdager er det kjørdebatt, det kan sende inn allerede nå. Det er fantastisk. Så at vi kanskje legger merke til den første, ikke sant, kommer i studio og åpner mailen vår. Oi, se, folk har sendt inn allerede. Den har jeg lyst til å ta. Og så huker vi av, eller åpner de, og så tar vi det kanskje. Og det er jo jeg, uten å kritisere for eksempel selskapssjuk, men jeg føler ikke at de har en så tydelig fast inndeling av hver dag som det vi har. Nei. De har også fast inndeling, men jeg klarer ikke å liksom huske alltid, hva er det selskapssjuk har på tirsdager og sånne ting. Jeg tipper vi har den fasteste inndelingen av alle radioprogrammer i hele verden. Det tror jeg faktisk. Ja. Mm. Ved siden av Nyhetsmorgen på P2, for de har bare nyheter. Ja, det er sant, faktisk sant. Ok, rrkrøllalfa.nrk.no rrkrøllalfa.nrk.no. Men vi må si noe som i hvert fall Steinar og jeg gleder oss veldig, veldig til i dag. Vi gleder oss veldig. Du kan få si det du, Bjørte. For i dag er det lydetrusselbrev. Er det trusselutbrev? Trusselutbrev. Og du har laget det, Tore? Jeg har laget det, og jeg har heller ikke følt at jeg har på en måte gitt uttrykk for at jeg tenkte at dette skulle bli enkelt, men jeg trodde kanskje at det skulle bli enklere enn dette. Ja. For dette er kanskje, jeg har jobbet i radioen her i NRK siden 1999. Ja. Litt, men ikke bare med innhold hele veien, da. Men jeg jobbet... Men så heter CD til Mamarazzi og sånn. Det er det viktigste av det. Men altså, siden jeg startet her, så har jeg ikke gjort noe så utfordrende som dette. Nei. Dette er det absolutt mest krevende radiofaglige man kan gjøre. Du visste det jo, for både Bjørte og jeg har, altså, vi har slitt med den der forbanna lydtrusselbrevet. Ja, brevtrusselyd. Det synes jeg er et mareritt. Vi kommer aldri til å lage det igjen. Det er helt forferdelig. Og jeg må si at jeg sier det allerede nå. Dere klarte dette mye bedre enn det jeg gjorde. Bortsett fra du da, som jo fikk Sean Henrik til å lese inn alle de ordene du manglet. Jeg prøvde å finne alle ordene som manglet jeg, men jeg klarte det. Jeg lagde 40 sekunder. Du lagde 11 sekunder. Rundt 23 har jeg. Åja, ok. Det er jo veldig bra. Men måtte du jukse? Juksa du ikke? Null juks, men det er nok flere av de samme stemmene som går igjen. Altså, Espen Aas har et par med, liksom. Ja, har et par med. Ja, men det er jo ikke noe så lenge. Jeg vet at du synes det er greit. Begge dere hadde jo med deres egne, ikke egne, du hadde din egen stemme, og du hadde da Sean Henriks stemme. Ja, for jeg tenkte det var lurt, kanskje jeg skulle... Og jeg skjønner det så jævlig godt nå. Du, Sean Henrik, du skjønner, unnskyld. Nei, det tror ikke det går. Nei, det går ikke. Derfor, du kom slengen inn sånn, litt sånn nankalang inn i TV-19 på kontoret i dag. Så tenkte jeg, shit, han kommer til å knekke det som bare F, tenkte jeg. Men du møtte deg selv i Jeg jobbet også veldig systematisk i Riddlerstrasse 33 møttes vi. Jeg jobbet veldig systematisk, hadde fargekoder på de forskjellige ordene, skrev hva de forskjellige ordene skulle være enkelt. Det har alle fått tildelt fargekoder automatisk. Ja, de er ikke forskjellige, ut fra hvilken stemme som holder... Å, nei, sånn, nei. Hvem er det du har laget trusselbrev til? Jeg har laget et trusselbrev
brev til de som er villige til å betale. Noe mer definert enn det. Stand-up også. Når jeg vet at du er misfornøyd med resultatet, så gleder jeg meg ekstra mye til å høre det. Og det kommer litt senere i sendingen, så det er bare å følge med. Vi skal også lytte til denne megahitten fra Death by Unga Bunga, Live Until I Die, og du hører på Radioresepsjonen. Hjertelig velkommen skal du være. Du hører NRK P13. Det var Death by Unga Bunga med Live Until I Die, og jeg tror vi snakket om det at han, vokalisten i Death by Unga Bunga, han har et sånn norsk rockutseende som gjør at han, for eksempel hvis han skal i noen sånn begravelse, så vil utseende hans være påfallende, selv om han har på seg mørk dress. Skjønner du? Sånn bart og sånn der potteklipp. Altså, vi ser at han er rocker uansett om han har på seg kjol og hvitt eller smoking. Ja, det er jo synd, for eksempel synd, hvis man er deprimert og går på gata, så vil alle se at du er rocker, men de vil ikke se at du er deprimert, uten at det nødvendigvis er et mål i seg selv, men i hvert fall så kan du aldri være en annen enn du liksom er på utsiden. Du må være rockeren alltid, om du er lei deg eller glad, så er du alltid rocker med det utseendet der. Eller for eksempel hvis du skal, hvis du får beskjed om at moren din for eksempel har blitt skutt på åpen gate. Eller lukket på gata, hun også. Ja, men lukket gate, det er så sjeldent. Ja, det er sjeldent. Ja, men det er ikke smug med en slags lukket gate. Nei, lukket gate må jo være at det er en privat gatestubb hvor man vanligvis ikke har adkomst. Jeg skal ikke krangle på det. Nei, og jeg er veldig usikker her, men det er sånn jeg tolker lukket gate. At moren din er skutt på åpen gate, og så får du beskjed om at du må komme opp på Rettsmedisinsk institutt for å identifisere moren din. Ja. Da er det ikke noe kult å se som en rocker. Da vil du se som en vanlig fyr. Da vil du ikke ha bolleklipp og sånn rar bart. Eller sleeves, eller alt det greiene der. Ja. Da du sier sleeves, du. Ja, jeg synes det er greit. Hva er det du skal si? Tatuering på underarmen, da. Nettopp. Mm. Men det kan være overarmen nå, for det t-skjortet er jo den som jeg føler at det skal gli ut av t-skjortet. Ja. For jeg, hvis jeg skulle ha mer tatueringer enn det jeg har nå, så ville jeg hatt det sånn at det er under t-skjorta, at ikke det syns når jeg har på t-skjorta. Er det ikke det du prøvde med Bamseverdens sterkeste? Den syns jo ikke, den syns jo bare hvis jeg har på meg wife-beater den. Ja, og ja, sier du det? Nå har jeg sett at når t-skjorta de kan gli opp, for du har så innmari store overarmsmuskler. Ja, ganske sterk. Ja, den tyter ut da, lille Bamse, verdens sterkeste bjørn. Ja, og hvis du har utvasket t-skjorter også, så drar de seg ofte litt lengre opp på siden. Ja, eller det kommer med en krøll etter tørking, for eksempel. Mm. Og hvis du skal gjemme tjuvpakningen din i t-skjorta di. Sånn som Bruce Springsteen gjorde før da han røyka. Ja, den Marlboro. Ja, det ser... Det er perfekt sted å ha røykpakka, for det blir jo når du har for tight jeans. Hvor pokker skal du gjøre han, liksom? Ja, hvor pokker skal du gjøre han, liksom. Jeg har lyst til å begynne i dag med å fortelle hva jeg har gjort i løpet av de siste 24 timer, for jeg har vært, jeg var i går etter sending, så skal man jo ikke oppbevare seg selv, eller man skal ikke oppholde seg nevneverdig mye her på NRK på grunn av smitt og så videre. Ja, for da man får covid-19 eller gir covid-19, tror du? Ja, det er jo, man skal jo oppføre seg som om man har covid-19, har jeg hørt. Shit, takk, jeg har fått meg. Jo, det er det man skal gjøre så man ikke smitter andre, ikke sant? Ikke være, ja, men da må jeg være i isolasjon hele tiden, da. Ja, gjør det, da. Ja, men da får jeg ikke gått på jobben, da. Nei, men da finner vi en vikar. Det Deilig. Da har vi Helgar og sånn som kjører teknikken. Men nei, i hvert fall så dro jeg for å vaske bilen etter sendingen i går. Du gjør jo ikke annet enn å holde på med den bilen hele tiden. Det er mye med den bilen, men ja, du, var... det, du bor et steinkast, bokstavlig talt, her fra NRK, men du kjører bil, vasker bil, reparerer bil, kontinuerlig. Ja, men det er jo, det viser jo bare at det, for jeg vet jo før Steinar, før du kan snakke direkte til deg, Steinar, før du fikk den bilen der, du gleder deg sånn til å få den bilen, og når du fikk den, så har du hatt så mye glede av den. Og mange sorger. Ja, faktisk. På grunn av ting som ikke har vært riktig og sånn videre. Men den var så skitten nå. Den var veldig, veldig skitten. Altså, den var, det var smuler og faens oldemor i over hele bilen. Hva er det du kjører en som gjør at bilen blir så skitten? Det er jo ungen som driver og spiser og sånn. Ja, jeg skal ha knekkebrød i bilen. Ja, hvis ikke jeg får knekkebrød, da blir jeg sint, og så spiser jeg knekkebrød i bilen, og så drikker litt. Så du tok en innvendig nå? Jeg tok en innvendig og utvendig. Men skylder du bare på din sønn nå, eller hender det ikke at du spiser av og til i bilen du også, Steinar? Spiser jo masse i bilen, Pepsi Max liggende rundt omkring i bilen som du drikker? Nei, det var tidligere. Okay, da hadde jeg et par brett. Jeg hadde alltid et par brett med Pepsi Max i bilen. Men det var fordi jeg ikke hadde lessa det ut etter svenskehandel, og så tenkte jeg bare lar det stå der, og så bare, hei, det er dødsdig å ha et par brett med Pepsi Max. Ja, så er det jo så nydelig i oktober, november, mars, april, for da er det perfekt temperatur. Helt riktig, Tore! Jeg skal kjøpe meg et par brett Pepsi Max. Ja. Men i hvert fall så var jeg på sånn bilpleiested, og så leverte bilen, og så kom jeg tilbake igjen, og da brukte han halvannen time da, på å vaske en innvendig utvendig, det var ganske skitten, og da brukte jeg tiden til å spasere rundt i bybildet, og det var veldig deilig, det var koselig å gå, nesten spankulerte med hendene på ryggen, og litt sånn som Bjørnson og Ibsen. Ja, og Kjelland og Lee også gikk vel også litt sånn, så jeg ikke glemmer dem heller. Nei,
vi skal ikke glemme dem heller. Klarte du å beregne halvannen times runde da du var tilbake? Det er det som er så rart. Halvannen time er ganske lenge. Ja, man spaserer i bybildet. Det er lenge, altså. Klarte du å spasere en penis, for eksempel, på GPS-en? Fader, vet du hva, det tenkte jeg ikke på. Må vi bruke tida ordentlig? Ja, i bybildet. Ja. Ja, jeg prøvde å gå på steder jeg ikke hadde vært før i bybildet, og det, jeg fant noen nye steder som jeg ikke hadde vært på. Ikke noen spennende steder. Jeg har alltid tenkt at professor Aschehougs plass er en perfekt glans. Hvem er det, hvor er det? Altså, den ligger liksom nede ved der hvor, altså, der hvor løpelabbe og Radio Norge. Det var gammel Malix der. Ja, det var vel en Malix der før også. Ja, ja. Der, hvis du bruker det som penishode, så kan du bruke da gaten nedover der ved Bristol og sånn, som kroppen, altså selve penis. Helt, det er en liten stutte da. Ja, men du går helt ned til Tullinløkka, og så snur du da rundt. Jeg har i hvert fall en plan for min penis. Nei, men jeg gikk, bare, jeg gikk på måfå rundt omkring, med å spasere, og så kom jeg tilbake, og da sier måfå, han... Måfå som betyr motherfucker. Ja, det er det det betyr. Ja, ja. Jeg vandret rundt på måfå, eller motherfuckers. Ja, da, men i hvert fall så kom jeg tilbake igjen til bilpleiestedet, og da sier han kameraten som har vasket bilen min, så jeg, kjenn her, og så kjente jeg på siden av bilen, så den har blitt ganske ru, du trenger polering, du trenger lakkforsegling. Så jeg, jaha, ja, ja vel, ja, jeg var jo superfornøyd for at bilen var rein, men dette her, og så Tesla og sånn, det har ganske myk lakk, det har du kanskje hørt om, jeg bare, ja, jeg har hørt om det. Har du hørt om at det var myk lakk? Ja, jeg har hørt om det. At det var noe dårlig lakk. Hvis det fantes myk og hard lakk, eller hvis det fantes hard lakk. Så sa jeg sånn der, og jeg, han kan jo, han er jo en mer salgstype, ikke sant? Så han vil, jeg tenker kanskje han skal lure meg, eller kanskje det er noe i det. Så jeg kjente på lakken, den var litt ru, og da sa han, ja, hvor mye skal du ha for da polering og lakkforseiling? Det blir vel 7000 da. Ja, det så det er jo det er det jeg ønsker meg da til jul av kona mi og hele resten av familien er lagt for seg lengt i bilen. Du kan jo kjøpe en flaske rødvin for de pengene der. Takk skal du ha. Den er fin, Tore. Den er ikke dum. Den er ikke dum. Men drev de med sosial dumping på denne arbeidsplassen? For det føler jeg at de alltid gjør når de driver med vasking av bil innvendig. Ikke på dette stedet har jeg inntrykk av, for de hadde fått til... Kan man få noen garantier på det? Nei, altså, det jeg anser som et slags bevis på at de ikke driver med sosial dumping, er at det er ganske sånn fint lyssatt, og de har et slags grafisk tema på bilvasken sin. Ikke, at det ikke bare er sånn høl i veggen. At det er litt sånn hyggelig stemning. Ja, det er god stemning. Ja. Downlights er det viktigste. Downlights og en grafisk profil som går igjen liksom, på visitkort og så videre. Ok, det var meg. Ja, så skal jeg overta. Ja. Jeg var og jeg skulle hente, eller hentet to, jeg hadde kjøpt blazere før jeg hadde blitt voksen. Ja. Eller min kone sa at jeg mangler noen blazere. Du hadde noen blazere på stuebordet her om dagen også? Er det noen andre blazere? Stuebordet har du hjemme og spørt. Nei, men han sa at han hadde lagt igjen noen blazere på stuebordet. Eller nei, ikke på stuebordet. Jeg kjøpte noen blazere. Hvor mange blazere har du kjøpt? To. Ja. Fordi at, og begge ble hentet i går. Ble hentet i går, ja. Okay. Men jeg kjøpte de forrige uke. Men så, fordi jeg har lang penis og korte armer, så måtte de legges opp litt. Ja, for det er penishylster også i blæseren. Rett og slett, rett og slett. Ja. Du kan kveile den opp rundt nakken og sånn. Eller er den så lang og dobbeltspent, sånn som kvinner kunne hatt, sånn at du kan ha på en måte som en blotter, dekke deg til, er det så lange blæseren? Nei. Tenker du dobbeltspent og blæser du nå? Jeg tenker på dobbeltspent og blæser. Nei, nei, dette var enkeltspent, og jeg var litt av målet mitt var å ikke ha de for lange da. Ja. Jeg liker ikke det. Ermen, selve blæseren også, altså. Er du så rar? Har du så rar kroppen når du legger opp selve blæseren? Nei, de måtte ikke legge opp. Det var bare Tore som spurte om, var det den en type blæser som gikk så langt ned? Ja. Men går det om å legge opp en hel blæser? Nei, det går ikke an! Men da kan du like godt kjøpe en skreddersydd blæser da. Ja, for det blir like dyrt, tenker du? Jeg tror ikke, det trenger nødvendigvis bli så forbanna mye dyrere. Hva var det de hadde gjort med din blæser? La opp armene bitt litt da. Bare armene eller ermene? Ja, du kunne lagt opp armene dine, så hadde de sluppet å legge opp ermene. Det er dagens. Det er ikke dagens. Nei, jeg måtte jo lagt dem ut. Jeg måtte jo forlenget armene. Ja, du måtte jo det. Faktisk. Men så da var det ugøy. På en roll. Så da tenkte jeg, shit, jeg lurer på om jeg skal gå og shoppe litt. Så da kjøpte jeg meg et par støvler. Altså støvler som i gummistøvler? Gummistøvler, ja. Ja. Men jeg, hva skal du med det? Nei, jeg tenker sånn, av og til så regner det jo, og mitt inntrykk er at klima endrer seg litt her på Østlandet. Det er ditt inntrykk? Ja, det er mitt inntrykk. At klima endrer seg litt? Ja. Fordi vi har sluppet ut så mye CO2 her på Østlandet. Endelig har det innsatt det. Klima endrer seg litt. Og så derfor, så i Stavanger eller på Randaberg brukte jo støvler ganske ofte. Her i Oslo, nesten aldri. Sånn at,
har bare et støvle par stående oppe på fjellet, så nå har jeg kjøpt meg et second high her i. Hvor høy er det? Nei, jeg vil ikke kjøpe de så høye. Jeg er ikke sånn lave idiot. Ikke idiot, men de er ganske lave. Hvor lave da? Nei, men at de går litt sånn rett over ankelen. Rett over ankelen, ja. Du kan tråkke over på en måte. Altså, det kan du jo. Ja, da må du legge gode linjer. Vet du hva du har kjøpt? Du har kjøpt kvinnestøvler. Nei, ja, det kan godt være. Men jeg synes i hvert fall det er mye mer behagelig enn å gå i høye støvler. Ja, men G-streng er også veldig behagelig. Men du vil ikke gå med det. Nei, jo. Du gjør jo det, Bjørte. Hvorfor er det ingen som utfordret oss på det den gangen vi snakket om at vi skal gå med G-streng hvis lytterne oppfordrer oss å gjøre det? Skal vi gå et døgn med G-streng? Hvorfor er det ingen som sier det at vi skal gjøre det som en konkurranse? Jeg vet ikke, Stenner. Og nå er det for sent. Nei, ja, vi får se. Jeg orker ikke å gå med G-streng i julestria. Det vil jeg heller gjøre da neste høst igjen. Ja, men jeg synes jeg gleder meg til å bøye meg sånn, og så kommer den opp. For det er på moten igjen, leser jeg på min mote. Klart jeg er på moten, det har alltid vært moten. Alt på moten. Og så kjøpte jeg også støvletter, eller ikke støvletter, men sånn skinnletter. Lave. Ja. Heter de skinnletter da? Eller? Det skal jeg synes er hvordan støvler du blir kjøpet, som er så glad i kvinnesko. Det er sånne glatte støvletter som går over knærne, og som går litt ut. Altså lakk? Ja, som går litt ut, sånn. Ja, for da blir du deilig. Ja, da blir du deilig, og da kan du jo vasse i ganske dype vanndammer før det blir vått. Ja, det kan du. Klod vanndammer kan du vasse i det. Tormann. Ja, dæven. Angrer! Ja. Jean-Claude Vanndammer. Og så hva har du å snakke om? Nei, veldig lite i forhold til hva dere har opplevd. Men jeg er jo veldig glad i å spise restemat. Men jeg har et problem. Det er at det nesten aldri blir rester til overs når jeg lager middag. Og det har ikke noe med at jeg lager for lite. Det har noe med at jeg ikke stopper å spise før det er tomt liksom. Har du blitt meg, eller? Ja, jeg har vel alltid vært litt deg. Men bare sånn cirka 2/3 av deg. Og det gjør at jeg aldri får spist for eksempel pytt i panne, som jeg er veldig glad i. Hvor da må du ha gamle karbonader og gamle poteter. Man kan lage pytt i panne. Nå, og det jeg gjorde, Steiner. Gjorde du det? Men jeg kjøpte ingredienser spesielt for å lage en utmerket pytt i panne, og det er et fantastisk rett. Ja. Kjøpte du karbiser og delte opp i små biter? Jeg kjøpte faktisk medisterkaker, for det er på markedet nå, på grunn av julen som er nært forestående, og skjerte opp de i, hva skal jeg si, terningstørrelser. Jatsi-terningstørrelser? Ja, vanlig. Nei, litt større enn jatsi. De røde, som du bruker i jakten på diamanten. Forsvunnet diamant. Ja, det er rart. Det er ikke noe forsvunnet. Nei, det er ikke det. Men du, hvis du lager pytt i panne i den lille pannen som du har kjøpt, så vil det jo fremstå som mer rester enn det vil gjøre ellers. Ja, men det at det fremstår som mer rester betyr ikke at det er det. Nei, det er sant. Det er helt riktig. Det er persepsjonen av at det er mer rester. Det hjelper ikke meg, for jeg spiser uansett opp. Hva annet hadde du oppi der da? Brokkoli, poteter, gulrot, ja, medisterkake, champignon, løk. Vet du hva? To løk. Nei, men jeg hadde ikke punktum foran den første løk. Men du brukte løk som punktum. Men du kunne jo slengt opp et speilegg på toppen der også. Det gjorde jeg! Det glemte jeg å si, sorry meg. Ikke sant? Det gjorde jeg. Så det rant nedi. Det rant masse gult plommekøm nedi i... Det var kjempeherlig. Hei. Du, nei, men for noe innholdsrike liv vi lever alle tre, jeg håper dere som hører på også lever like innholdsrikt som det vi gjør. Og vi skal til mer musikk her i P13. Paper Planes, som jeg lagde det faktisk var to av i går. Dette er MIA i radioresepsjonen. Ja. Radioresepsjon NRK P13. Å ha med plystring i låtene sine, fordi da kan man gå rundt og plystre på de, og så husker man de, og så kjøper man kanskje album eller streamer. Ja. Jeg mener at det er en stråmann. Hvem er det som har sagt at det er et sjakktrekk å ha med plystring i låta si, i håp om at man skal selge bedre? Hvem er det som har sagt dette? Nei, det er, vet du hva? Jeg har hørt at hvis man kan synge en reklame, så er det bra. Så jeg har bare dratt det litt videre. Det er jeg som har sagt det, at det er lurt å plystre i sangen for det. Du siterte deg selv egentlig, du? Ja, men jeg har hørt med når jeg gikk på noen sånne reklamekurs drit. Merkantilt Institutt, som ligger på Bislett i Oslo, som jeg trodde først var en del av høyskolen, men så er det bare noe eget opplegg. Ja, det er noe eget opplegg. Du lagde noen fantastiske annonser der, husker jeg. Du satt hjemme i Kottet på Holmlia og jobbet med. Jeg synes det var kjempefine, skisser i hvert fall. Husker du noe der? Ja, det var noe med noen ferieturer eller han sånt noe? Nei, husker ikke jeg. Det var noe sånn bedre å gjøre dette enn å dra til Magaluf, husker jeg, var et eller annet sånn slagord han og slår. Ja, nettopp, ja. Jeg husker jeg hadde lyst til å lage en sånn annonse. Men du var jo som skatt for et annet. Nei, det var bare at jeg hadde lyst til å... Eller jeg var ikke så veldig flink til å tegne, men jeg hadde en drøm. Her er du kjempe... Jeg skal si hva jeg hadde lyst til å gjøre.
jeg hadde lyst til å lage, jeg husker ikke hva det var kampanje for, men om det var for partiet Rødt eller et eller annet. Ja. Men for mye av det gode er litt for mye, eller sånn skulle slagordet være. Ja, det var bra. Ja. Det kan brukes til masse. Det skulle, ja. Fylle en hel sånn A3-side, bare klippe ut masse brystvorter fra pornoblader, og skulle bare være brystvorter. Ja. Fordi en hvor mange brystvorter er for mye av det gode, tenker du? Alt over to. Ja, men var dette basert på tre, så det er litt ja, men den er ikke full-size brystvorte. Det er ikke sånn Scaramanga. Men var ikke det basert på, eller kunne nå fikk jeg tanker over på de t-skjortene som SV gikk rundt med, del på godene. Aha. Og i hvert fall hvis det var damer som gikk rundt på de, så kunne man tenke sitt da. Da invitasjon til overgrep. Det er noen t-skjorter som har sånn trykk over hele t-skjorta. Ja. Ikke sant? Tenk deg å bare ha bare masse brystvorte på hele t-skjorta. Ja, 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 ja. Hvorfor er ingen som har laget det? Ja, ikke sant? Lag det da! Ja, ja, jeg husker jo at det var snakk om at en P3-t-skjorte som var under på idéstadiet her i NRK, at det skulle være, se ut som det kom en fis opp langs, altså en slags sånn der fisrøyksky, som kom opp på korsryggen på t-skjorta. Det er noe som kunne vært noe for deg. Men, det ironiske er at det kommer jo ikke noen røyksky når man fiser. Nei, men for å illustrere det på en t-skjorte så må du nesten visualisere det, for det går ikke an å liksom lage en luktrøyksky. Du kan skrive prompelukt. Ja, kunne man gjort det, men det blir sånn meta igjen. Så ja, men tror du ikke mer med sånn varmesøkende kamera, eller sånn når man leser... Prompesøkende kamera. Prompesøkende kamera, det står du er on fire i dag. Ja, så vil man jo kunne se noe røyk komme opp da, eller i hvert fall noe komme opp. Så du tenker på sånn mirage, sånn er det at det liksom, sånn som det er når det er varmt. Men dra til teknisk museum da, prøv å prompe i det der varmekamera. Det er stekt, dessverre på grunn av koronaen. Ja, men når det åpner igjen, så kan du dra det ut, Bjørn, så kan du prøve å prompe i det der varmekamera, så se om det kommer varm luft ut. Det skal jeg gjøre, jeg skal legge meg i kø. Ta med deg en unge sånn at det ikke ser så rart ut, for det er rart å være der uten. Du kan ikke gå alene på teknisk museum, Bjørn, det må du ikke gjøre. Da er du per definisjon pedofil. Ja, men jeg tror... Ja, men jeg tror det blir rart å se meg komme et barn der også. Kanskje at det vil se... Kanskje du kan dra med en av fadderbarna dine? Ja, det kan du gjøre, det kan du gjøre. Det er ikke noe stress. Ja, ja, ja. Så får vi fri på lørdagen, og kan man ha det digg. Litt digg for oss også, det. Ja, ja, ja. Jeg skjønner. Men ok, det var i hvert fall Kent og de andre. Og ja, det var det. Eller Barkley og de andre, som det het før. Hvorfor har jeg ikke hatt den før? Ja, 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 ja. Så gøy! Barkley og de andre? Det blir fatt av. Ja, det tror jeg. Han elsker sigarettreferanser. Ja, men han har jo lagt sin kjærlighet på Barkley og nå Kent. Han har elsket sigaretter i 60 år, så vidt jeg. Tror du det er kjærlighetsforhold, eller er det avhengighet der? Jo, men det er, man kan si jo ofte om sin egen livspartner at man er avhengig av vedkommende. Og så elsker man vedkommende også. Ja. Sånn kan det være med sigaretter også. Men elsker vel den første på morgenen. Den er jo ekstra deilig. Også ettermiddag. Husker du den smaken? Vi var jo begge to røkt litt sigaretter på videregående og sånt, Tore. Og den der å stjæle en Barkley fra mutteren, eller fatteren da, begge vi røkket Barkley da. Ja. Det var praktisk. Ja, ja. Du måtte teipe over hullen på filtret for å få noen effekt av det, synes jeg. Nei, jeg gjorde ikke det. Jeg bare tok med Barkley, og så gikk jeg ned til bussen ved Skovbakken der, ja. Og så røyka den, og da synes jeg, altså Barkley synes jeg smakte så vondt at jeg holdt på å kaste opp. Ja, det var, men det var jo nikotin, ikke sant? Ja, ja, ja. Jeg var jo avhengig. Det... Nå foretrakk jeg en god vinnertipp som har løst pakka. Men jeg synes også at det er sånn, da jeg flyttet hjemmefra, da jeg var sånn 18, eller de mor og far som flyttet fra meg. De har aldri røyka. De flyttet fra deg, så du ble igjen. Ja, ja, jeg ble igjen på Randaberg, for de flyttet til Flekkefjord. Men da orker ikke mer å flytte fra Randaberg. Ja, rett og slett, så de flyttet ut. Men da bodde jeg i en sånn loftshybel greie, og da synes jeg alltid det var liksom digg på kvelden, å ligge på senga og røyke og lese, og aske meg på nattbordet. Jeg gjorde det i kollektivet, lå og røyka på senga. Det var jo ikke bra. Nei, men da var det deilig. Da var det ikke så usunt heller, så det hørtes ikke så vondt å gjøre det. Ja, så lukta det ikke noe særlig surt av sengetøy heller, når man røyket en 10-12 prinsmild der. Men da var man jo i røyken, liksom. Du lever i røyken. Ja, i røyken. Ja, rett og slett. Ok, vi skal snart høre ditt lydtrusselbrev, brevtrussellyd eller trusselbrevlyd. Vi trenger ikke å lage så mye nummer ut av det, for jeg føler ikke at jeg har nailet oppgaven helt. Det vanskeligste var jo, jeg vet jo at dere fortalte om deres arbeidsmetoder, og dere lagde lydtrusselbrev, eller brevtrussellyd, eller trusselbrevlyd. Og det var at dere skrev en tekst som dere ønsket å fylle ut med lyd. Ja. Det har ikke jeg gjort. Jeg bare gjorde det som Bjørte sa, gå inn og hent last ned Dagsnytt 18 fra i går, og der er jo mange forskjellige folk, ikke sant, så da får du forskjellige stemmer. Og så må du da finne ordene du skal ha.
Men uten å ha en plan så var det veldig krevende. For man glemmer alle de små hjelpeordene, sånn som jeg, vil, må, skal, ja, du, drepe. Bør, drepe. Ja. Ja, jeg fant faktisk drepe. Fant du drepe, ja? Ja, jeg fant drepe. I Dagsnytt-18? Nei, det var i Dagsnytt. For det var en, gått av en bombe i Nagorno-Karabakh, og da var det heldigvis noen som ble drept der nede. Men sånn mellomord som bør man slutte. Du bør betale 2000 kroner. Det var bare, ja, men, du ellers, betaler. Du betaler 2000 kroner. Ja, og det funker det. Min blir også veldig gebrokken. Ransom. Ja, for en ransom. 2000 kroner, du. Det er mye høyere beløp her. Jeg har funnet høyt beløp, jeg har funnet drepe, og jeg har funnet en som jeg skal true med å drepe. Ja. Men det er ikke supertydelig opplegg, liksom. Nei, jeg gleder meg og gruer meg, og jeg vet at du er misfornøyd med resultatet, og det er på en måte liksom koselig også, at ikke du liksom er sånn, dette kommer til å bli helt konge som alltid fra meg, Tore Sagen. Så det pleier du å være. Ja, ja, dette har dårlig selvtillit på deg. Det synes jeg er charmerende, et charmerende trekk på deg. Ja, det er det. Akkurat i dag, da. Før vi hører Tores lydtrusselbrev, trusselbrevlyd, eller brevlydtrussel, så skal vi høre Malin Pettersen, eller Pettersen Malin, eller Petters Malin Sen og Wild Horse Dream. Okay. Du hører NRK P13. NRK P13. Det var country and western musikk fra norske Malin Pettersen, Wild Horse Dream. Og den har jo fått veldig mye positiv omtale, denne platen her. Jeg synes første spor er ganske kjedelig, og så synes jeg den her er helt fantastisk fin. Kjempefin. Men Astrid S er bedre. Men det er bare personlig mening. Ja, men de konkurrerer jo ikke i samme sjanger, bortsett fra at de... Hva er musikksjanger, mener du? Nei, jeg tenker at de konkurrerer beste kvinnelige artist. Heisan, det er det greit. Jeg vet ikke. Nei, jeg vet heller ikke. Jeg følger alltid Spellemannprisen, ja, hva de deler inn. Ja, det kan nok være lurt for å holde seg ikke på den. Ikke beste urban, i hvert fall, det er det ikke. Nei, det er i hvert fall ikke. Nei. Jeg hører nesten ikke noe urban. Det beste rural, kanskje. Ja, det er faktisk en fin sjanger hvis du først skal ha urban. Ja. Er ikke meningen å lage konkurranse om musikk. Det er også Astrid S og Malin Pettersen, det er like bra begge to. Det er veldig subjektivt, så man føler å tenke. Det er personality radio, dette er tross alt. Ja. Tore, du har ikke noe kjenningsmelodi til lydtrusselbrevspalten, selvfølgelig, fordi dette her blir definitivt siste gang vi gjør det, akkurat i dag. Ja, det var jo en idé som dukket opp mens vi satt og pratet på den såkalte lufta, eller eteren, som også noen kaller det, og da virket det som verdens beste idé, og det er helt utrolig hvordan det på en måte har redusert seg i løpet av de siste tre ukene. Ja. For det ikke er noe særlig gøy å høre på. Det er jo litt imponerende hvis man har fått det til å lage en koherent setning. Det har ikke jeg gjort, men dere har klart det bedre enn meg. Men riktig nok så juksa jo dere litt da, fordi du brukte sånn, Henrik, til å bare lese inn ord. Det er egentlig veldig juks. Ja, men det var veldig lurt også. Det var lurt hvis du vil at det skal framstå som et jukseresultat. Så var det. Men det er jo dumt også da, hvis politiet skal etterforske dette lydtrusselbrevet. Jeg kjenner igjen stemmen der. Er ikke det han som har det der Trump mot verden-programmet? Ja. Jo, det er det. Og så oppsøker de han, og så finner de deg som da er mannen. Så det er ikke noe lurt. Lurt er det ikke. Lurt er det ikke. Jeg vet ikke hva mer man skal si om dette her før man... Men hva er det du truer? Jeg truer jeg har tatt Herborg Kråkevik til fange. Ok, ja, nettopp. Og hvem er det du sender dette lydtrusselbrevet til da? Den mannens. Eller, Sivert Høie, måtte jeg på si. Det var Kenneth Sivertsen. Nei, det er jo ex-man. Hun bor jo i Danmark, hun er jo gift med en advokat. Ja, de skåler da, sikkert. Ja, Kenneth Sivertsen er ikke han... Han er ikke i livet. Nei, det er ikke noe lurt å sende til han. Nei. Var de kjærester, nei? Ja, jo, de var kjærester. Ja, så det er den nye mannen da, hennes, sannsynligvis. Så hun var gjest da i 9-timen, det er derfor hun dukker opp her. Åja, så hvorfor er hun gjest i 9-timen? Er hun noe aktuell med et eller annet? Ja, det kan godt hende. Jeg tror noen julekonserter. Jeg så henne her i kantina her om dagen. Eller Albogan, og det er fordi dere har jobbet sammen i et program som heter Underholdningsavdelingen. Det er helt riktig. Helt riktig det. Som var... kom til litt sånn annerledes enn det radioresepsjonen gjorde, at det var mer noen sjefer som bestemte at disse komikerne skal Topstyrt. Jobbe sammen i stedet for at de involverte fant hverandre og helt sa til sjefene sine vi har lyst til å jobbe sammen. Og mer trickle-down comedy. Er det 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 heter? Jeg synes det. Jeg vet ikke hva det betyr. La oss bare gå over til dette lydtrusselbrevet. Ok, skal vi telle ned eller noe sånt? Ja, vi vil at dere skal telle ned fra 6, og så starter jeg det når dere er på... Dere må også si 0. Jeg sier 0. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. God morgen. Jeg tror FRP prøver å utnytte Herborg Kråkevik på hjemmefronten. Hurra for dem. Jeg må få understreke at jeg tror FRP prøver å utnytte Herborg Kråkevik på hjemmefronten. Herborg Kråkevik bare drept i granatangrep i dag tidlig. Men det er vårt ønske. Og jeg tenker at hundretusener og millioner faktisk. Sokkeskuffen. Men det er vårt ønske. God morgen.
Ja, er, skjønner du at det er ikke tydelig, men det, hvis jeg kan bare gjøre det i klartekst, at vi ønsker 100 000-vis i sokkeskuffen. Hvis ikke, så sprenger vi 100 000, var det ikke 100 millioner av? Nei, jeg husker ikke helt hva det jeg skrev. Nei, eller hva jeg tror jeg skal nesten høre det en gang til. Ja, ja, det kan vi sikkert høre. Men det er det FRP som truer noen her, eller? Ja, kanskje. Men jeg vil, det er en avledningsmanøver det der da. Men her har, du, her har du på et tidspunkt funnet ut at dette blir for kort, så du har doblet en del av replikken. Nei, det gjør jeg ikke. Oh, jeg har brukt gjentagelse som virkemiddel. Gjentagelse, sikkert hørt noe som heter sanger, ja, hvor det ofte blir brukt i refrengsform. Det var korte sanger hadde vært hvis du skulle bare si det en gang. Altså, et refreng, ferdig. Okay. La oss høre det en gang til. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. God morgen. Jeg tror FRP prøver å utnytte Herborg Kråkevik på hjemmefronten. Hurra for dem. Jeg må få understreke at jeg tror FRP prøver å utnytte Herborg Kråkevik på hjemmefronten. Herborg Kråkevik bare drept i granatangrep i dag tidlig. Men det er vårt ønske. Og jeg tenker at hundretusener av millioner faktisk. Sokkeskuffen. Men det er vårt ønske. God morgen. Ja, 100 000 av millioner i sokkeskuffen. Ja. Det er det vi har. Hvis ikke, så sprenger vi Herborg Kråkevik i et granatangrep. Og det som er det verste av alt er at det er FRP som kommer til å få skylda. Ja, det er liksom det jeg ville fordi, si her. Men jeg mangler mye støttord. Hvis jeg hadde sittet her, hvis jeg hadde vært advokatektemannen til Herborg Kråkevik og fått dette lydtrusselbrevet, hadde jeg tenkt, hva gjør jeg nå? Jeg skjønner ingenting. Skal jeg selge 100 000-vis av millioner til FRP i Oslo? Nei, i sokkeskuffen. Ja, ja, min egen sokkeskuff da, eller? Nei, må du tenke da, hvilken sokkeskuff kan dette være? Og så er det litt sånn, åja, nettopp det er en sånn boks på Oslo S. Det var en kjempekul innsats. Jeg vet jo du jobber masse med det, Tore. Og du skal få for innsatsen. Dette her det, var mer, jeg synes det blir ikke det var mer, bedre enn dette. Nei, men det blir ikke bedre enn dette. Jeg synes det var mer det som vi hadde for mange år siden, som var sånn kunstposten. Posten. Ja, jeg er litt enig. Det var for da kunne man alltid gjemme seg bak dette, at det var kunst. At det var kunst, ja. Og det er jo så utrolig takknemlig. Ja. Tenk deg plutselig tar Stein Erik Hagen og kjøper opp lydkunsten. Det, kanskje vi skal begynne å lage det igjen. Plutselig bare, jeg vil til 100 millioner for det der grad. Ja. Jeg tror det er for lite homoporno i det til at han liker denne kunsten. Ja, han hadde en del ståpeniser, han. Veldig. Ja, det var jo artig, for han var jo veldig glad i ståpeniskunst før han sto frem som homofil. Og så, ja, han har stått frem her. Ja da, jeg håper det, for han gjorde det i det kunstprogrammet. Han gjorde det. Han bekreftet det der, ja. At det var på en måte foretrukken legning, homofili. Jeg synes han synes jeg er en deilig kjekk. Deilete, ja, og flott, synes han er. Nei, jeg synes han er kjekk som bare juling, som en gammel fyr. Ja, absolutt. Ja, nei, nok om det. Jeg bare vil en liten sidespor det der med homoporno til Stenner i Kaga. Det er ikke noe annet å snakke om i dette trusselbøvet. Det tale tydelig for seg selv. Helt riktig. Vi skal snart til kjørdebatt, men før det er Jokke Valentinerne og sitter på en bombe. Radioresepsjon. NRK P13. Abba. Det var Joakim og Mairene og Petter Pogo. Ikke Håkon Torgersen, at vi skulle snakke om han. Ja. Som lærer på NIS, eller var han lærer på NIS? Ja, nettopp som det er enda en utdanning du har tatt. Du har jo veldig mye utdanning. Du er på en måte en halvstudert røver, siden du vil ha ikke, har du fullført noen av utdanningene du har begynt på? Nei. Har du? Nei. Nei. Har du gjort det? Nei. Nei. Her sitter vi. Ja, ja da. Noen av de mektigste i Medie-Norge. Det er vi. Det er redaktøren i Akersgata som føler seg mektig, men som egentlig ikke er det. Nei, det er ikke noe mektig helt tatt. Vet du hva, vi går rett i gang med kjørdebattspalten vi. Høyresiden er nazi, venstresiden er stasi. La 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 la, Bollestad får svare. Kjørdebatt! Programleder. Nå er tiden ute. Kjørdebatt! Og kanskje du vil ta første e-post i dag, Skatt? Ja, det kan jeg godt gjøre, Skatt. Den kommer fra Jari Kakkesson og Hei, Jari. Hei, Jari. Ja, det er virkelig. Jeg enig seg. Prøv å drive et treningssenter du og se om du får det til. Ja, men det er ikke den siden som er craziness. Nei, men kanskje du blir gærne av å holde på med det. Det er sant, ja, det er sant. Bare, hva er dette her for noe liksom? Er det bare trening? Ja, det er det. Det skal ikke handle om Kari Jakkesson nå. Nei, men, det er jo en fin avsporing altså. Men la oss fokusere litt på innsenderen her. De som ligger i forbikjøringsfeltet uten å kjøre forbi bør miste lappen på stedet kjør debatt. Og når vi snakker om forbikjøringsfeltet, er det da altså når veien utvider seg til to felt? Det er det jeg tenker. Ja. Det er en generell motorvei da, hvor det er altså en firefelts motorvei. Ja.
Ja, det er venstrefila vi snakker om her da. Venstrefila, ja. Life in the fast lane, som jeg liker å kalle det. Ja, det liker du å kalle det. Og der er det noen, for jeg sparer opp aggresjon og fart og krefter til disse feltene her. Mm. Og når jeg da har en bil foran meg, som da er kun interessert i å kjøre forbi den første bilen rett foran seg, så blir jeg forbannet og ikke kommer seg inn i høyrefeltet sitt igjen. Ja. Da blir jeg gæren, fordi at det er mitt... da har jeg spart opp så mye energi og aggresjon, som sagt, at da vil jeg komme meg så langt fram som overhovedet mulig, og da driter jeg faktisk i alt som heter fartsgrenser. Jeg gønner på for å komme så langt fram jeg kan. Og derfor ble jeg kommet. Altså, I venstre fila. Selvfølgelig. Ja, for da, altså, la oss si det er en strekning på en 4-5 kilometer da, hvor du har dette forbikjøringsfeltet. Ja. Da er det klampen i bånd hele veien. Rett og slett. Og på, sammenlagt da, på vei til Rødberg, dit du skal, så sparer du kanskje 60 sekunder på dette. Maks. Ja. Men likevel så føles det riktig. Det føles riktig, og greien at det har blitt flere sånne forbikjøringsfelt på vei til Rødberg de senere år, sånn at her er det mulig å tjene inn 2-3 ganger 60 sekunder. Ja, 360. Men fordi, altså, det er jo litt vanskelig noen ganger, for det er jo litt sånn, man må definere, er det rush-tid nå, eller er det mye trafikk nå, eller er det lite trafikk nå? For man kan jo, det er jo ifølge veitrafikkloven lov til å bruke begge feltene hvis det er for eksempel mye trafikk. Ja. Da er det ikke bare et forbikjøringsfelt, ikke sant? Da er det jo liksom, da kan man ligge i begge filene. Og den tvilen der, den liker jeg ikke helt, for jeg liker godt å ligge i venstrefeltet, men jeg kjører alltid fortest. Jeg er den som alltid kjører fortest. Ja, men legger du deg inn med en gang da, tar du ansvar. Du skal legge deg inn med en gang. Det er bare for å komme seg forbi. Ja. Kom deg inn i høyre. Det spiller noen rolle. Jeg vet at du ligger litt lenger i venstre. Jeg kjører natterstid fra Kongsvinger. Det er ikke noe... Hvorfor kan du ikke bare være konsekvent og følge reglene? Jeg ligger i høyrefeltet. Jeg gjør det, altså. Ja, jeg vil bare si, jeg sitter veldig pris på måten du gjør det på over den såkalte dammen. Ja. Der er det jo helt fritt fram. Du kan kjøre i hvilket felt du vil, uansett hvor mange felt det er, og du kan kjøre forbi på høyre siden. Ja. Men så er det selvfølgelig, det er i ferd med å bli en europisering der også, hvor det er vanligere å ta forbi på venstre side. Men jeg synes det er bedre, fordi det holder deg på tå hev hele tiden. Ja. For nå kan du legge deg i høyre felt og slappe av og putre av gårde. Hvis det er du alltid på alerten. Ja. Jeg har et trafikkfaglig spørsmål. Jeg tar det opp her, og så vil jeg høre hva dere synes. Fordi jeg kjørte bil her om dagen på en firefelts motorvei. Kjører du bil hele tiden? Ja, jeg er opptatt av bil, og vil lakke bil, og alt skal gjøres med bil. Men i hvert fall så ligger det en fyr da i venstrefeltet, i forbikjøringsfeltet. En bil, eller? En bil, ja. Sa jeg ikke bil? Jeg sa fyr. Ja, du skjønner ikke en bil. Ja, men jobben er å kødde her. Jobben er å kødde, først og fremst ikke informere. Ok, så han ligger i 70, og det er 80 på veien her. Så han ligger i 70, og da, det er bare han og jeg ligger bak der. Da tenker jeg, er det greit hvis jeg da legger meg i høyre fil og kjører i fartsgrensen, altså 80, og da kjører forbi han på innsiden? Jeg synes jo ikke det. Jeg synes jo ikke det er greit. Jeg skal kjøre forbi på venstre side. Ja, men fordi da skal du begynne å blunke, og så blir du sånn hissig, sånn Audi-fyr, og blunke på han, og så legger han seg inn etter hvert. Ja, for det er jo veldig dumt, ute på landet, langt ute i Hutt i Haiti, så skal jeg liksom ligge bak han i 70. Regler skal følges også i Hutt i og i Haiti. Det er ikke noe annerledes. Hva sier du, Bjørn? Nei, jeg legger meg bare i, jeg gidder ikke å masse, jeg bare legger meg i høyre. Du kjører på rødt lys etter klokka 10. Ja, men jeg legger meg bare i høyre fil, og så bare dundrer jeg forbi. Den eneste, eller den mest maskuline siden jeg har, det er kommer når jeg slipper til bak rattet. Ja. Men det er jo ikke så ofte jeg slipper til bak rattet, gjør jeg nok, men at jeg liker jo meg best i forsetet. Ja, mens, for da kan du pjalle litt. Helt riktig, Steiner. Ja. Men er du sånn, så mann som fatteren var da vi var, som at du styrer med tommeltotten? Altså bare helt nederst på rattet? Jeg skulle ønske jeg kunne si ja til det, men jeg har nok venstre albu liggende i vindueskarmen. Hvis det er drit av varmt en sommer, eller sånn typ sommeren 2018-aktig, henger armen bare ut av vinduet der? Ja, selvfølgelig. Bare henger og slenger ned. Så du kjører 100 oppover Rødberg. Ja, ok. Har vi svart på det? Vi har svart på det. Jeg tar en påstand her fra Delvis Presley. Var det fra Delvis den også? Nei, den var fra Jari Kakkesson. Ja, nettopp. Her kommer en fra Delvis Presley. Delvis. Påstanden er som følger: IKEAs billigkrok er ikke billig nok, kjør debatt. Og det er, altså, det kan ikke være noe annet enn konsensus i studio. Hvis man har vært i IKEAs billigkrok, så er det bare, 15% rabatt på en køyeseng som er helt vræka. Ja, det er altså, det burde jo vært, her er det dritbillig, 8% rabatt på litt sånn halvdefekte møbler. Altså, jeg synes det er,
alt for dyrt. Jeg var jo i samtale med en psykolog, takstperson, ja, på altså IKEAs intern takstavdeling. Har du snakket med en intern takstperson på IKEA? Ja, for jeg var på Slappandan, som ligger da i Asker utenfor Oslo. Er det da det vestlige? Slappandan, ja. Jeg kaller det det. Ja, for det er først og fremst humor, ja, så informasjon. Og det er jo da, noen ganger drar jeg dit, noen ganger... Hva kaller du furusetta du? Furusetta. Forus? Der har jeg ikke vært, så det har jeg aldri sagt heller. Men jeg har sagt fokus, og det sier jeg bare på vanlig måte. Jeg var da i... Forus! Ja, han vet hva han snakker om, skjønner du. For deg? Jeg... Derfor når jeg søker på sånn, har de hylleplatene? Nei, de har det på Forus. Åja, tusen takk for den forpulte informasjonen! Men er ikke du som så lystig bilist, har litt sånn fisen på å dra til Forus for å kjøpe hylleplatene? Ja! Ja, dra til Forus. Det var en god idé. Ja, ok, da stikker jeg bort i helgen. Jeg skal til Forus kjøpe hylleplater. Ja, ja, ja. Nei, men unnskyld, avbrøt deg. Det jeg skulle si var at jeg snakket med en av IKEAs egne interne takstpersoner, og det var i forbindelse med en sofa på Slappandan som jeg så på nett. De hadde bare en igjen av, ja, og det var utstillingsmodellen. Den har selvfølgelig blitt sittet litt i, for folk har prøvd den. Litt? Den har jo blitt nedsittig. Ja, den så ikke så gæren ut, men jeg synes jo det er viktig at man får en viss rabatt, eller en rabbis. Ja, jeg er veldig spent på hvilken rabatt du fikk. Ja, jeg tror den kostet 5000 kroner, denne sofaen jeg skulle ha. Og så sa jeg at, for jeg er jo en litt sånn type som ikke er redd for å foreslå priser. Nei. Da sa jeg, hva med halv pris for denne, siden den har stått her og blitt sittet ned av ekle romper fra inn- og utland. Ja. Og da sa hun sånn... Jeg synes du var generøs bare der. Jeg synes jeg sånn. Skulle det vært enda billigere enn det? Ja, det kostet 3002. Det var det som var prisen. Og det var veldig finger inn i munnen, så opp i lufta, som man jo ofte bruker for å illustrere på at man bare tar noe... Ja, ikke noe i disse tider da. Nei, riktig da, man opp inn i rumpa, og så opp i lufta. Først og fremst sull, det er nesten informasjon. Riktig. Jeg jobber så godt jeg kan, jeg. Men altså... Det er ikke billig nok, vet du. Nei, det er ikke billig nok, og det er jo... Og jeg vet ikke hva slags system de jobber etter, men det er jo problemet med IKEA at det er jo billig dritt i utgangspunktet. Ja, det er nettopp det! Ja. Og så tror jeg... Jeg skulle tro at den billigkroken, at den først og fremst var der for at de skulle kvitte seg med ting, og for ting som var herpe eller noe sånt. Nei, det skal være liksom... Jeg skal jo kryste kroner ut av de fattigste folka i samfunnet vårt. Ja, det er noe kyniske jævlig. Ja, og ikke vil du ha det der møblen som er i billigkroken egentlig heller, men hvis det hadde vært billig, så hadde det kanskje blitt kvittet. Ja. Jeg sier en annen ting IKEA også gjør. De har veldig dårlig samvittighet for klima og sånne ting, så de kutter ut kjøttboller og batterier, mens det de egentlig gjør er å selge billige drittmøbler som du må pelme etter to år, og så kjøpe nye møbler. Jeg har ikke vært så mye på IKEA. Jeg har vært mest på parkeringsplassen og ventet på min kone. De sitter og pjaller. Men det som jeg har sett nå, som jeg har litt lyst på, det er den der sol, eller den der hatten, den der kalotten, eller hva det heter. Solkalott? Det er ikke noe særlig rurt da. Nei, det er ikke noe. Men det er jo fort gjort for jøder å bli brent opp på toppen av hodet her, hvis ikke de har på det. Jeg kunne jo brukt det faktisk, for jeg er jo skallet på det. Perfekt for deg. Ja, ja. Perfekt. Men de har laget en sånn en bøttehatt av de blå bære... Nei, den er kjempetøy! Den er tøy! Hvis du begynner å gå med den, da går jeg i ring rundt deg. Men jeg tenker, hvis det er regn, i og med at klima endrer seg på Østlandet, så kan jeg gå i nye støvler. Har du hørt det siste på dagene? Nå har jeg kjøpt støvler, og så kan jeg bruke den bøttehatten i regnvær. Blå bøttehatt, liksom i det der stoffet. Ja, takk, Tore. Det er veldig deg, egentlig. Kanskje gå på Måka når det åpner igjen, da. Og så sitte og pjalle med denne IKEA-posebøttehatten. Det er litt morsomt. Og må ha en blæser i samme materiale, blått. Og G-streng i samme materiale. G-streng blir jo bare da det blå-gule IKEA-båndet som du da tar opp. Du tenker på alt fine bilder, vakre bilder. Det kuleste er jo å ha bøttehatt i den gule låneposen. For det er jo den som på en måte er rå. Det er den du vil ha. Ja. Når du kommer i kassa, så kassa. Er det sånn der, har du lyst, likte du den gule posen, da kan du kjøpe en blå her. Nei, det er gule jeg vil ha. Er det noe jeg hater, så er det, for vi har noen sånne blå IKEA-poser hjemme, som vi oppbevarer dritt i. Og så plutselig bare, den bare ligger der, og bare ligger der, og er der som en dev IKEA-person. Når jeg ser en blå IKEA-pose hjemme hos meg selv, er så er det det er de få ganger jeg vurderer å ta mitt eget. Ja, faktisk. Ja, da tenker jeg at livet mitt er ikke... Har du selvmordstanker, fastlegen? Ja, eller google det, og så finner du det nummeret. Ja. Du finner det, ja. Så jeg gjør jo det da, google det nummeret hver gang jeg ser i blå IKEA-posen. Ja, det er derfor jeg prøver å studere. Jeg var sånn, tenkte bare at man kunne jo ikke snurre den posen faktisk over hodet sitt, og surre igjen. Tror du, jeg tror ikke det er, jeg tror den puster, skjønner du.
Jeg tror ikke den puster. Det, hvis du har selvmordstanker, ikke prøv det. Og jeg tror, heller, jeg tror ikke den puster. Nei. Ring IKEA. To av tre tror du ikke den puster. Ok, skal vi ta en liten låt nå? Eller? Jeg tror vi skal kose oss litt med Fleet Foxes og Can I Believe You. Ja, stort sett. Du hører NRK P13. NRK P13. Vi kjører debatt og mottar påstander fra dere lyttere, og det er det vi driver med akkurat nå. Og Tore, har du funnet en e-post som du har lyst til å lese opp? Det har jeg, Steinar. Jeg skal ta en e-post som er sendt inn fra ei jente. Kan ha gått hun er en eldgammel kjæring om, men det er jo veldig... Eller bare en kvinne. Ja, ja, men det, nå tenkte jeg liksom at hun kunne være 98 år gammel. Ja, og i Nord-Norge så sier man kjæring, for det er kjærlighetserklæring. Ja, ja, men jeg føler at det er i ferd med å snu, at kjæring er i ferd med å bli negativt, også oppe i nord. Ja, helt sikkert. Hun skriver i hvert fall, Monica Halland. Hei, Monica. Hei. Hun skriver, å se godt trent ut er viktigere enn å faktisk være det. Kjør debatt. Og da vil jeg si at ja, hvis man ser statistisk på det, så har det nok vært bedre trent med å se trent ut. At du har fått mer avkastning for å se trent ut, enn at du faktisk måtte bruke de musklene som du har jobbet så mye for. For det er jo sjelden man trenger å løfte 30 kilo med bicepsen sin, for eksempel. Ja. Det er jo ytterst sjelden det er nødvendig. Ja, man trenger jo ikke det. Man mener at det er på poli da. På poli er det klart, da trenger du det. Det var det du smatt inn der, og så... Gøy! Ja, men jeg, det var veldig... Det var informativt. Ja, og det var en ekte vits. Ja, var det det? Jeg kunne ikke dratt på et middagsselskap med bare fem personer da, neste helg, og så sagt sånn der, ja, det er jo viktig å se trent ut, bortsett fra når du er på polo da. Jeg tror du ville fått latte på den faktisk, hvis du hadde liksom hatt det. Hvis jeg hadde solgt den skikkelig. Nei, men, ja, men nå følte jeg at det ble vrengt feil vei. Ble det vrengt? Fordi at det er jo svært sjeldent, det som ble sagt var jo at det er svært sjeldent man trenger å løfte 30 kilo. Mm. Ja, med bicepsen sin, og da smalte for meg bortsett fra på polo da. Ja, og det mener jeg er en helt legitim vits i dette tilfellet, som jeg tror nesten 90% av alle mennesker ville ledd av hvis de hadde hørt og timet riktig. Og jeg er nok enig i at det holder ikke med et lite selskap på fem stykker. Her må du ha større publikum til for at den skal smelle. Julebord, svært julebord. Ja, det har du ikke grunn til å ha, for jeg er sikker på at også fem personer hadde ledd, og det betyr at 5,5 personer, eller 4,5 hadde ledd. Men du løfter jo ikke 30 kilo på polo, du, Bjørte. Nei, nei, men da hadde det vært fint å kunne det. Det var fint. Men det er jo selvfølgelig bedre. Jeg er jo, selv om jeg har kanskje litt høyere BMI enn det som helsemyndighetene anbefaler, så er jeg også veldig sterk. Ja, du er kjempesterk. Jeg er veldig sterk. Ja, ja. Men hvordan er det, hvordan har det seg at du har blitt så sterk når du på en måte i utgangspunktet vel sannsynligvis bare var en eller annen sånn opphopning av fettstoffer? Hvordan er det du har blitt så god i håndbak, for eksempel, eller til å løfte store han kasser? Han ror jo som bøken. Han har jo rodd i 3 uker. Ja, altså, ja. Han begynte jo her i oktober. Men liksom. Altså, tenker jeg, er jo selvfølgelig det å bære den vekten man har gjør jo også at man blir sterk, ikke sant? Hvordan blir du sterk i armene av å bære? Du bærer ikke deg selv. Jeg går jo på hendene noen ganger til jobb og sånn. Ja, du er en crossfit-type, helt naken, er det ikke sant? Ja, nei, men altså, jeg vet ikke hvorfor jeg er så utrolig sterk. Det er påfallende hvor sterk du er. Men jeg mener at gymlæreren min på videregående, Geir Haugen, hei, Geir. Så jeg tok jo 100 i benken der på et tidspunkt. Vi var jo her og testet det faktisk. Ja, tok vi da? Ja, du tok i hvert fall mest, jeg tror du klarte 100, jeg klarte noe sånn litt over 90, og du klarte 40 kilo. Ja, nettopp. Jeg er ikke meningen å le, men fy faen, det er litt. Ja, det var patetisk. Ja, det var helt sånn der, her, hvordan klarer du å bære med deg vin hjem fra Polen? Ja. altså, han mente at, eller dette kan kanskje du noe om også, Tore, fordi... Jeg kan masse om det, men jeg er spent på hva det er. Ja, det er, men at det er sånn treningsting, at man har forskjellige typer muskler og sånn, at noen har lettere for å legge på seg muskler enn andre. Helt klart, noen er jo lettere enn til noen trener som har rakkeren, og ser aldri noen forskjell. Ja. I fysisk bygning. Men du er, altså, ja, jeg vet ikke hva du har gjort riktig. Nei, ikke heller. Men kanskje du har på en måte, fordi du måtte bære denne børn, bokstavelig talt, med alt dette fettet, så har du fått litt muskler som et plaster på fettsåret. Ja. Man sier fett i forbindelse, alle ord du sier. Men handler det jo veldig om det da. Men hva påstand igjen her da? Å se godt trent ut er viktigere enn å faktisk være det, kjør debatt. For det vi har snakket om nå har jo ikke noe med noen ting å gjøre i forbindelse med dette her. Nei, vi begynte i hvert fall riktig. Ja. Jeg mener jo at det
er helt åpenbart viktigere å se trent ut enn å være det. Ja. Så frem til du ikke er på en måte altså en soldat, da. Det som er morsomt, skal jeg si hva jeg synes er morsomt? Ja. Det er når jeg skifter i garderoben med andre menn, for eksempel i forbindelse med noe TV-innspilling eller et eller annet, så plutselig, vi må ta på oss nye kostymer. Og så ser jeg vanlige karer som ser slanke ut, og så ser det faen ikke ut i måneskinn. Hvem er du sikter til da? Nei, bare generelt. Ja. Og hvordan da? At jeg har slappe lange herrepuppe? Du ser jo så slank og fitt ut når du har på deg klær, men når du tar deg så bare, det ser ut, det ser helt jævlig ut. Ja, jeg skjønner ikke hva du mener. Og da får jeg må si, jeg får ganske god selvtillit. Jeg ser andre sånne kvapsete slankinger. Jeg tenker det er toppen av ironi at du, når du først klærer deg sammen med andre menn, da får du god selvtillit. Steinar, du er det man ser liksom. For det er liksom, det er stramt og fint, og når du tar av deg nesten alle klærne dine i garderoben, så er det ikke noe som, det er ikke noe som faller ut liksom. Nei, det er ikke noe som, for det er det hos noen slankinger, og det er bare, oi fy faen, hvordan kroppen din holder seg oppreist. Bløt gammel mage, for eksempel. Ja, bløt gammel mage. Ja, det er mange som har. Og sånne love handles som stikker ut. Ja, ja, ja. Men det er vel ikke først og fremst at den er gammel, men at den er bløt. Ja, men jeg tror ofte at de følger hverandre. At først blir den gammel, og så blir den sakte men sikkert bløt. Bløt, ja. Ja, ja, ja. Ja, den er ikke bløt fra du er ung. Du har en stram, fin mage i 20-årene, og så blir den bløtere og bløtere i 30-årene. Ja. Jeg ser at sønnen min har en stram, fin mage nå. Ja, han er 4 år, han bare ser fy faen skikkelig fitt ut, liksom. Ja. Ja. Da synes du skal si til han allerede nå at prøv å holde den kroppen der alltid. Sier du nå at du får dårlig selvtillit når du skifter sammen med sønnen din? Nei, jeg skifter sjelden sammen med han. Men jeg får ikke, men han er sånn, han tar bare dum. Han har ikke så svære armer da. Nei, men han er sterk, skikkelig, skikkelig sterk. Han er akkurat som faren sin. Ok, har vi diskutert temaet? Å se godt trent ut er viktigere enn å faktisk være det. Der vil jeg si til ungene ja. Ja, det er det også. Ja. Kan jeg ta neste? Ja. Den kommer fra Pedro Lorenzo von Styrt. Hallo, Pedro. Man trenger egentlig ikke å få med seg nyheter. Ja, det er et veldig godt spørsmål, synes jeg. Det synes jeg også. Det er en påstand. Og det jeg er opptatt av er jo at nyheter er laget subjektivt og konsumeres svært subjektivt. Og det fører til at man vet veldig mye rart om ting som ikke nødvendigvis er noe særlig viktig. Ja. Og jeg har jo lenge etterlyst et nyhetsmedium som på en eller annen merkelig vis, kanskje ved hjelp av en algoritme, eller rytme, klarer da å finne de viktigste sakene basert på visse kriterier i hele verden og lager en liste over de viktigste, og indekserer de med prosentvis relevans i verden. Åh, oh, shit, ja, men tror du ikke det er på vei? Det var jo fantastisk. Det er på vei. Jeg har lest at dette er på vei. Dette er på vei, ja. Sånn, hvis det kommer en atombombe mot Norge, da er den øverst på lista, ikke sant? Helt riktig. Ja. Eller hvis det har vært en atombombe i Syria eller i Venezuela. Altså, atombombe uansett i verden er viktig. Ja, for det, jeg tenkte at det var på tredjeplass i dag, hvis det var i Syria. Ja, men la oss si du har vært en vanlig aviskonsument i Norge de siste 2 årene, da tror du at saken at Anne-Elisabeth Hagen har blitt borte er den viktigste saken i Norge eller i verden for den saks skyld. Ja. Og det er det jo ikke. Nei, det er bare en tullestandesak. Du sa her etter å ha sett The Crown, Tore, så sa du, nå skal ikke jeg spoile det, men det har jo gått. Hun blir dronning. Ja. Hun er dronning. Hun er dronning. Ja. Men at han som bryter seg inn på Buckingham Palace, ikke sant? Mm. Og så sa du, det husker jeg så godt, for du sa det, det tror du var i går eller foregårs, så sa du, det kan jeg ikke huske. Nei. Det var akkurat som om du skulle fått de nyhetene her i Norge at en fyr har brytt seg inn på Buckingham Palace og pratet om arbeidsledighet sammen med dronningen i 10 minutter der. Ikke sant? Hvordan skal vi huske det? Nei, hvordan skal vi huske det? Det har sikkert vært en bitteliten notis. Ja, det var en kjempestor sak i Storbritannia. Ja, men kanskje fordi en eller annen hadde bortført en eller annen kone her på samme tid, så ble det helt borte. Ja. Men det har ikke blitt indeksert riktig. Nei. Det sitter bare sånne, litt sånn spiseforstyrret folk i VG og prøver å finne ut av hva de skal tjene mest penger på, ikke hva som er viktigst. Ja, det er deilig, og de dagene man liksom ikke gidder å være på mobilen og sånn, og bare, vet du, gå med en tur i skogen, og så driver man ikke og sjekker Facebook, og det er faen så deilig. På sommeren, nå tenker jeg sånn deilig, bare ta de 4-5 ukene der, ikke bry seg om, eller med 6 år, faktisk. Ja, faktisk, du blir så gammel. Og ikke, får ikke med deg Dagsrevyen en gang. Deilig, men så tenker jeg at verden ruller videre. Gjør det likevel! Og hvis det skjer noe helt spektakulært viktig, så får du høre om det. Ja, det er noen som ringer. Noen ringer. Så kona ringer. Nå er det terrorister som har inntatt Stortinget, for eksempel. Ja. Da ringer kona, regner jeg med. Ja, eller Eiffeltårnet raste sammen. Det får jeg høre. Materialtretthet. Nettopp. Stål varer ikke evig det heller. Ja. Entropi, vi må bare passe på det. Åja, må vi det? Ja da. Ja. Alt smuldrer opp til slutt, Stenner. Ja, nettopp. Jeg gruer meg til Eiffeltårnet. I sånn gammel framtidsfilmer så synes jeg alltid det blir mer sånn at det smuldrer ikke nødvendigvis
nødvendigvis opp, men det blir veldig dekket av planter og grønt. Det er mye litt sånn rustikk, kult sånn botanikk-image. Faktisk. Du ser også kommer det en sånn hjort som går, løper gjennom Fifth Avenue. Ja, den er ofte datamanipulert, så den er en litt dårlig hjort. Den dårlige hjort. Men synes du hjorten i The Crown, synes den var bra, eller? Den holder dessverre ikke for meg, altså. Hæ? Det er den beste animerte hjorten jeg har sett i en tv-serie. Ja, jeg synes det var... Hva synes du om hjorten? Nei, jeg synes det var forbilledlig hjort. Jeg venter i 100 år til før jeg godtar hjort, animert hjort i filmen. Bedre enn ulvene i The Day After Tomorrow, det skal jeg bli med på. Ja, for de ulvene der, de hadde personlighet, altså. Men denne hjorten beveger seg spesielt, altså. Særlig når den er skadet, da beveger den seg spesielt, altså. Hjorter, men jeg har sett nok hjorter. Jeg myste når hjorten kom for å få den til å virke med. Jeg nyste når den hjorten kom. Morsomt, Tore. Vi er her for å underholde og ikke for å informere. Nå, vet du hva, jeg mistet begrepet om tid. Hvordan er vi på tid? Jeg tror det var musikk. Shit, er musikk, ja. Og da skal vi høre en som mange liker. Som jeg liker å si. Denne liker sikkert mange. Iron Maiden, Run to the Hills i Radioresepsjon. Og da får vi vel gjøre det. Bra. Dette er Radioresepsjon. NRK P13. Ja. One dice, can't kill the music. For du så drikke den lyden, hvis det er lov å si. For jeg synes den lyden av denne musikken er så deilig at du så drikke den. Du har, ja, nettopp, ja. Din, ja. Mm. Som en slags fløte, som fransk fløte, som jo jeg er så glad i. Fransk fløte? Fransk fløte, ja. Jeg var jo en gang på ferie på den franske Rivieraen, og da var jeg i dagligvarerbutikken for å kjøpe fløte til en... pastarett som jeg skulle lage senere på dagen. Lage? Var du ikke ute og spiste? Nei, vi bodde i et hus der sammen med noen andre venner, og da var det sånn at man byttet litt på å lage mat, og jeg synes jo det er morsomt. Er det ferie det, Tore? For meg er det ferie. Okay. Det er å kunne fordype meg fullstendig i det kulinariske. Ja. Men da kjøpte jeg fransk fløte, som jeg fant på det lokale matmarkedet. Og så det var fløte da, det bare de kjøpte i Frankrike. Ja, ja, den er fra franske kuer da, så den er litt franskere. Så de kuene som har laget denne fløten vil ikke forstå hva norske kuer sier, eller rauter da. Heldigvis er ikke vi informasjonsprogram, men også bare tulleprogram. Nei, og da skulle jeg egentlig ha dette opp i retten, men så smakte jeg på den franske fløten, og det var så godt at jeg drakk opp hele kartongen, og måtte så da dra i butikken og kjøpe en ny kartong. Jeg har jo drukket min share med fløte selv. Tviler jeg ikke på det. Altså, det er jo et ustyrtelig godt produkt. Selvfølgelig ikke noe sunt å drive og drikke det. Man skal helst ikke gjøre det, tror jeg. I hvert fall ikke den reaksjonen jeg får, for jeg får altså hara hjerte av å drikke fløte. Ja, men det må være, er det på ordentlig liksom? Ja, på ordentlig. Altså, jeg får, jeg vet ikke hva man kaller det på latin, men fettsjokk kaller jeg det. Fettsjokk? Ja. Altså, hvis jeg spiser jordbær med fløte på, så er det, da må jeg være litt forsiktig, ikke ta så mye fløte, for jeg bare... Hva er det da? Konsentrasjonen av fettet i fløta, for hvis du drikker en liten boks med fløte eller en lite melk, får du samme reaksjon da? Nei, jeg gjør ikke det når jeg drikker lite melk, men det som er med fløte er jo at det tas jo veldig lett opp, ikke sant, der nede i... Ja, der nede. Der nede. Har du prøvd å drikke fløte? Får du fettsjokk? Jeg liker ikke sånn fløte, jeg er ikke så veldig glad i sånn. Nei, men jeg spiser jo annen masse drittfett. Hva med rømme, liker du det? Ja, rømme synes jeg ikke. Ok, så du liker rømme som er mer krevende smak enn fløte? Ja, men jeg kan ikke drikke eller spise ren rømme, det synes jeg ikke. Nei, men det er det jeg sier at jeg og jeg, dette meieriet Tine har skryt jo veldig av denne renheten og den flotte norske meieriproduktene, men fransk fløte, fytter rakka, mye bedre, kanskje 10 ganger bedre enn norsk fløte. 10 ganger bedre? 10 ganger bedre enn krem fløte. Jeg du er ikke glad i fløte engang! Nei, men egentlig så er jeg ikke maten, saus! Veien videre står det i DAB-feltet. Å herregud, det er bra vi gikk over til DAB, sånn at vi kan skrive små beskjed i dette feltet der, for det er jo veldig spennende. Det eneste DAB førte med seg. Jeg skal rette en kritikk til kollegaer her i NRK, at når de for eksempel P2 da har en gjest, for eksempel han Drivkraft, ikke sant? Vegard Larsen. Og der synes jeg... Altså Vegard Larsen er gjest, eller har han en gjest i Drivkraft? Han har en gjest i Drivkraft-programmet sitt. For eksempel Drillo. Har han vært gjest, vet ikke jeg. Ja, skal ikke forundre meg. Ja, typisk gjest i Drivkraft. Neste program tror jeg er Kristoffer Mostu, altså denne vinimportøren. La oss si det han da, for å ta et aktuelt eksempel. Ja, men da burde det stå, hva heter han for noe sånt? Kristoffer Mostu. Ja, da synes jeg det burde stå dagens gjest, Kristoffer Mostu. Det er det eneste som trenger å stå. Du kan til nød veksle mellom Drivkraft med Vegard Larsen. Jeg vet at Vegard Larsen er litt opptatt av at navnet han synes i det dabbefeltet. Vegard Larsens Drivkraft med Mostu. Altså, ikke stå sånn her gjesten snakker om barndommen sin. Bare, hvem er gjesten? Eller
som det også er sånn, hadde en tøff barndom. For det har de kalt det stikket som de har sikkert har laget hvis det er da tatt opp. Tøff barndom. Ja, hvem har tøff barndom? Du sitter en time og prater med en fyr, så sier han ikke mos du. Han sier jo ikke det. Nei, jeg sier aldri mos du. Nei, jeg sier aldri mos du. Men si mos du hele tiden, eller skriv mos du i feltet. Men det der å si mos du oftere, det har jo ikke noe med DAB å gjøre, men at det kunne, kan man nå ja, gjøre. Ja, det lærer man jo på radioskolen. Han har ikke gått på radioskolen, han har gått på avisskolen. Dagbladskolen. Jeg møter Vegard innmellom her, og har veldig god tone med han. Jeg tror han tror at jeg har en sånn ironisk forhold til han. Jeg har ikke det. Jeg synes han er en ganske flink journalist. Jeg hører på det programmet i bilen, selvfølgelig i bilen. Og da synes jeg bare få med det navnet til den gjesten, for jeg aner ikke. Og jeg har vinekspert Knut Aril Buksnes. Bare, ja vel, skriv det da. Så jeg vet hvem det er. Det er det DAB-feltet er til. Det er det DAB-feltet er til. Det var de oppfinnerne, altså the founding fathers of DAB. Det var det de hadde tenkt da de lagde det. Helt riktig. Jeg er 100% enig men, ja. Og jeg er helt enig også at det feltet der er det eneste positive man kan si om DAB. Nå skal ikke jeg si at vi er perfekte når det kommer til DAB-feltskriving. Det er du som ansvarer for det her. Ja, det er det. Men oftest er det mye av det samme. Men trenger ikke å stå det står veien videre, men det står jo det hver dag. Du trenger ikke å stå Bjørtre skal tease at han skal ha dagen i dag etter Weezer med Beginning of the End. Ja, men da er det sikkert også noen som kanskje ikke hører på radioresepsjonen så mye som savner. Hvilket program er det egentlig å høre på? Da burde kanskje stått det. Ja, det burde kanskje stått det, men står det ikke det? Jeg vet ikke. Det er DAB, vet du hva? DAB. Først nå har du blitt kritisk til DAB. Ja. Ja, jeg har hørt veldig positivt. Det er digg å ha et digitalt system da. Jeg digger DAB. Når du først liksom har fått et digitalt system på beina, så er det uante muligheter som byr seg. Men hvorfor er det sånn at du skal skifte fra en kanal til en annen? Hvorfor kommer ikke den kanalen opp med en gang? Ja, hvorfor det samme skjedde jo med TV i 1996. Ja. Før så gikk jo kanalen bare boom MTV, boom TV2, boom NRK. Ja, for eksempel boom, ZTV, boom, Sylvani Bryson, altså er på ZTV da. Ja, hva er ZTV? Ja, jeg lurer på noe ZTV, men så plutselig så kom det boom, ZTV, at det tok litt tid i mellom det. Ja, godt. Pappa sier at det er fordi at TV-en ikke tåler det lenger. Men jeg vet ikke hvor han har fått den informasjonen fra. Det er gøy, fordi jeg har jo sluttet å stole litt på pappas teorier. Ja. Du stoler fortsatt på pappas teorier. Og hvis du har et problem eller en teknisk problem, da ringer du til pappa og spør hva hans løsning på problemet kan være. Delvis fordi jeg da kan, som jeg tror kanskje jeg har nevnt tidligere, hvis det skjærer seg fullstendig, selv med pappas løsning, så kan for eksempel ikke medlåntager klage over at det er noe gærent med blandebatteri, for si, det var pappa som anbefalte å gjøre det på den måten. Jeg har noe problem med sånn luftinga i pipa, altså hva heter det? Tilbakeslag. Og da tenkte jeg, skal jeg ringe pappa nå og høre hva han har å si? Nei, vet du hva? Jeg har egne gode teorier. Hvem er du ringer da? Jeg ringer ingen, jeg bare... Nei, egne teorier. Ja, egne teorier. Hva gjør du da når du finner sånn nedslag? At pipa er for kald og blåser for mye. Og så bor jeg i 8-etasjers blokk helt nederst der, så det er jo ikke sant... Faen, det er så mye pipe du må varme opp. Ja, det er nettopp det. Men har du problemer med det at det blir nedslag fra kjøkkenvift også? At det er sånn mat fra andres leiligheter opp i oppgangen kommer ut og ned i din? Nei, du har ikke det. Nei, det er jo fantastisk. Prøv å ringe pappa og høre hva, altså min pappa, og så kan du høre. Ja, jeg har en klar teori om hvorfor det er sånn. Ja, du har det, i vår oppgang. Tror du faren din har noen teorier om hvorfor det er sånn? Mener du ringer pappa, din pappa, Bjørte, og spør om ting? Nei, uhyre sjeldent må hvis de har noen spørsmål om noe i Bibelen eller et eller annet sånt. Har du noen spørsmål om noe i Bibelen? Nei, sjeldent og sjeldent. Jeg synes det rareste med Bibelen for meg, det er at det er en karakter som heter Rut. Jeg alltid synes det har vært problematisk. Ja, men det er vel dame, er det ikke det? Er det dame? Jonas inn i valen der det, den tror ikke jeg helt på. Nei, det tror ikke jeg heller på. Nei, jeg kan ikke tro at han heller tror på det. Er ikke det Bibelen? Jo, det er Bibelen det. Han bor inn i en val. De er med i Bibelen. Merkelig, mye rart. Jeg tenker at valens magasyre vil ta knekket på Jonas. Men det er jo ja. Han måtte spise krill og sånn. Han burde harka den opp igjen. Ja, men hvor mye magasyre trenger du for å fordøye den krillen? For at det bare går rett, bare suges rett opp i tarmtottene. Ja, men hvorfor forsvinner ikke Jonas da inn i tarmen til val? Nei, det er et veldig godt spørsmål. Det er veldig godt spørsmål. Kan du høre med gamle presten? Og så akkurat dette med skapelsen, er det 7 dager, eller er det liksom et bilde på noe? Ja. Nei, jeg tror det er et bilde på noe, jeg. Ja, du tror det? Ja. Men har du spurt pappaen din, eller har du en egen teori? Nei, jeg har egne teorier. Vi kan ikke snakke med vår pappa om sånne teologiske spørsmål, for han er ikke en ekspert på det. Ja, ok, så snart er dagen i dag ved Tore, står det her. Ja, det er feil. Ja, det ser du litt med DAB-feltets forbannelse, er at man må være nøye når man fyller ut. Man må være nøyere i hvert fall, for det er dagen i dag, men det er ikke for Tore. Jeg kan endre det altså først ikke begynner. Rekker du å endre det? Følg med DAB-feltet, Tore kommer til å endre det straks. Men de har ikke sett det engang, så de vet jo ikke det. Man kan se hva som skjer etterpå, kan man ikke? Ja, kanskje. For jeg kan ingenting om DAB. Vi skal høre Weezer, Beginning of the End.
dag. Hoite, hoite, Truman døde. Stålig ble født. Today. Dagen i dag. Hei. Og velkommen til Dagen i dag. Er det noen plan over dette her, eller er det bare morsom stemme for moroskyld? Ja, bare morsom stemme for moroskyld. For det er først og fremst et kult program. Kan du ikke kjøre Dagen i dag med sånn Finn Carling-stemme? Det har vært litt kult. Den referansen tar egentlig ikke. Det tar ikke jeg. Ikke, hva stemmer? Vet du hva Finn Carling er? Jo, men hva stemmer? Så spesielt. Mannen var Carlings-butikkjeden. Det tok det noe redder, skjønner jeg. Ronald McDonald og Finn Carling. Jeg kan ta en liten Finn Carling-parodi for helt nye unge lyttere som aldri har hørt om forfatteren Finn Carling. Ja. Han gikk alltid med burgunder høyhals og genser og leste bøker på NRK fjernsynet. Og kjede med ring i, var det også? Nei. Medaljong. Medaljong, ja. Ok, hva er forskjell på ring og medaljong? Ring? Jeg trodde det var en ring. Nei, medaljong. Det var litt sånn... medaljong er sånn... Det er, altså, den medaljong kan du ikke jogge med, for hvis du skjønner. Nei, ok. Da, det kan du med ring. Da kan du knekke tennene dine. Ja, jeg skjønner hva det er veldig vanlig. Han hadde vel cerebral parese. Ja, det hadde han. Man manifesterer seg så mye i munnen. Ja, og neseområdet. Han var veldig søt og sikkert flink. Ja, jeg er veldig flink. Inntrykk, veldig flink, ja. Til å lese. Ja, han var jo tydeligvis ikke flink til å lese hvis han leste på den måten. Det var satt veldig, veldig på spissen. Ja, ok, ja, var det det? Ja. Hæ? Ja, ikke gjør det mer. Jeg synes det er litt... Hva, det er sånn han snakker. Er det, krenke, ja. Er det krenkorama her, eller? Får du ikke at vi kan bli fin karl? Nei, men jeg kjenner sønnen hans, og jeg synes... Jeg kjenner ikke sønnen hans. Men jeg tror sønnen hans også vil være enig at han snakker litt annerledes. Jo. Men jeg bare følte... Men han sier bare ikke gjør det mer. Ikke gjør det mer. Ja. Nei, det var Tore sin, det faktisk. Det var ikke så fin karling. Nei, det var ikke det, jeg visste ikke at han snakket sånn. Ja. I hvert fall, uansett. Det er 24. november i dag. Er det det, eller? Ja, og det er altså en måned til julaften. Ja, intet mindre, intet mer. Og så er det altså 37 dager igjen av året. Det er såpass mange romjulsdager, så man kan glemme det. Ja. Er det alltid 7 dager fra julaften og frem til nyttår? Jeg sier nei på det. Jeg sier jeg har ikke peiling. Nei, jeg synes det er dritvanskelig. Jeg tror det. Ja, det må jo nesten være det hvis det er den 24. Men hvis det sånn skal jo være 31 dager. Ja, det skal jo være. Jeg snur på flisa. Jeg tror det alltid er det. Jeg tror det alltid er det. De som har navnedag i dag, det er ikke noen menn, men det er kvinner. Gudrun og Guro. Guro Fostervold. Gudrun... Gudrun Skyman, var det ikke noen som heter? Jeg kjenner sønnen til Gudrun Skyman, så ikke kødde så innmari mye med det. Guro, var det ikke det? Guro Fjellanger. Guro Fjellanger, ja, veldig bra, Bjørn. Ja. Veldig bra. Guro? Ugøy! Jeg skjønner det. I hvert fall så er det altså på denne dag i 1963 Lee Harvey Oswald ble drept av Jack Ruby. Og det står på Wikipedia for det der er mye informasjon hentet fra for ikke si alt. Det står der mordet ble vist direkte på fjernsyn. Ja, det gjorde det. Ja, men da får du sånn inntrykk av i kveld klokken 19 sender vi nå mordet på John. Gøy! Lee Harvey Oswald, det er feil, ikke John Harvey Oswald. Tenker du også at det er mer naturlig at han heter Harvey Lee Oswald? Det er ikke noe sånn som folk vil kjenne igjen, Tore. Nei, jeg skjønner det. Jeg har ikke trykket på gøy, jeg har ikke gjort det. Jeg bare går inn i glemmeboken enda. Hva har du tenkt at han skulle hete? Harvey Lee Oswald. Det klinger jo mye bedre. Jeg synes ikke det. Lee Harvey Oswald. Synes du at Paul Bjarte Kjøstheim klinger bedre enn han? Jeg synes Paul ikke har noe der å gjøre overhovedet. Det er feil fra foreldrene sine. Ja, det er en feil de gjorde. Ja, og det er bare å beklage. I 1859 på denne dagen her, så kom Charles Darwin ut med boken Fartenes opprinnelse. Jeg gir deg den her. Angrer! Ja, jeg angrer litt. Fartenes opprinnelse. Ja. Det er jo litt morsom bok, faktisk. Jeg har lyst til å lunge når jeg hører det der. Ja, men en sånn leken prøve å selge i julestria. Fartenes opprinnelse med Bjarte Kjøstheim. Ja, men det er litt sånn som den Henriette Steenstrup sin karakter. Assman. Hæ? Edel? Edel, ja. Og jeg trodde du møtte mannens Assman, for han heter jo Assman på toppen av det hele. Ja, stakkars fyr, kan vi la han ligge litt. Ja, okay, ja, men jeg har ikke snakket så mye om han. Nei, men han har fått gjennomgå her. Ja, ikke så mye som han er en veldig koselig fyr, og han heter dessverre Assman. Men han er superhyggelig type. Han er superhyggelig. Men han heter jo ikke Assman, han heter Assman. Men ærlig talt, spiller ingen rolle. Ja, men vet du hva?
Kanskje burde skifte navn. Jeg klarer ikke å la det ligge selv heller. Er du så god venn med Smeen da? Nei, jeg har vært på en del fester sammen. Ja, ok, men det er ikke lov å feste nå, vet du. Nei, men før koronaen da, Tore, så festet jeg med Smeen hele tiden. Ja, ja. Jeg liker altså han, ja, ja. Han er sånn go-to-type på fest. Han er så, han er så. Ja, jeg er enig. Fire stjerners middag blir det i dag også, ja. Med følgende. Det var litt vanskelig å få fullt rundt bordet, men jeg har prøvd. Skal være vanskelig. Det skal være vanskelig, faktisk. Vidar Jonsen. Hvis det er han onanisten. Ja, kan det ikke med Ogla ligge sikkert for han? Nei, og kjenner du faren hans? Nei. Sønnen hans ligger jo bare på Torgallmenningen sin. Millioner av sønner. Men det står... det står... Unnskyld, vi er ikke tusvig og tønner, husk det. Nei, vi er ikke det. Vi er ikke det. Vet du, han er veldig fin stemme. Ja, han er veldig, veldig den tiden nå har. På fest så pleier jeg alltid å være sammen med han. En go-to guy på fest. Men jeg visste ikke at han hadde opptrådt i 7:30 da han var 13 år gammel. Det visste ikke jeg, det er litt av derfor vi har dagen i dag. Men han er da vært for Fire Stjerners Middag, og gjester det er... Du må ikke stille spørsmål også om underholdningen. Nei, det er veldig bra. Nei, det er sant. Catherine Hagel, hvis du uttaler sånn, amerikansk skuespillerinne, spiller i Grey's Anatomy. Eller Grey's Anatomy. Anatomien til Grace. Du er sulten hvis du spiller lunsjen da, Bjørte. Ja, shit, nå er det bare så rasje inn nå på oppløpssida. Og så er det Pete Best. Ja, han fotballspiller. Nei, han er George Best. Pete Best var første trommeslager i Beatles. Han spilte i Beatles i nøyaktig 2 år. 16. august. Han startet 24. november, og så sluttet han 24. november året etter. Nei, han har bursdag. Han har bursdag. Blander dagen i dag og bursdag. Han begynte i Beatles 16. august 1960, sluttet i 62, 16. august. Altså begynte han rett på Ringo da, eller var det rett på Ringo. Okay, han dro rett på Måka. Det er hun, Grace Anatomy, og Vidar Jonsen, og han her, så, og hvem er siste mann på Fyrstjernsmiddag? Scott Joplin. Nei. Scott Joplin. Ja, men det var det eneste. Han er liksom ragtime-kongen. Nei, hva er det her for noe? Har du ikke hørt navnet Scott Joplin? Joplin. Ja, det er peak gubba. Scott Joplin har aldri hørt det. Ja, men han var født i 1868. Ja, så han var typisk. Jeg hadde sett episoden, selv om det var Scott Joplin som var med der, men jeg hadde ikke hørt noe bra. Nei. Jeg hadde ikke gledet meg til hans kveld, for å si det sånn. Det var faren til Janis Joplin. Det er morsommere enn at han er en gammel ragtime-gründer. Men det var... Det er han mest redd på det. Jeg er veldig lei meg for mye av det jeg har sagt. Ja, jeg er også mye. Det jeg har sagt. Det er bare å beklage, da. Det er ikke annet å gjøre det. Ja. Nei, jeg legger meg ikke flatt, jeg vet ikke. Nei. Jeg vil lede programmet ganske hurtig tempo videre. Ja, enig. My heartbeat. Du hører NRK P13. Det var My Heartbeat when I drank cream. Ja, du fikk fast heartbeat when you drank cream. Yes, so I never do that again. Annie var det, og vi ønsker ha det bra. Når du skrev det her i dabbfeltet, Tore. Jeg har det, og det er litt sånn språklig liten sleivspark, for å si det på den måten. Hva er det? Jeg synes det er, for det har jeg aldri hørt noen si, da får du ønske ha det bra før de drar. Ja. Men det er jo det man gjør. Jeg vil at du skal ha det bra. Hva var det jeg sa en gang som var sånn feil? Hjertelig velkommen. Nei, vi ønsker dere hjertelig velkommen. Nei, husker du jeg sa? Nei, jeg husker at det var noe, men jeg kan ikke huske akkurat hva det var. Begge de greiene som du sa, de fungerer helt fint. Hjertelig ha det bra til alle sammen som har hørt på radioresepsjonen i dag, og takk til alle som har bidratt på e-post i forbindelse med vår spalte Kjør debatt. Og det smerter meg hver gang at vi må gå ut i lunsj uten å ha fått tatt absolutt alle e-postene, men fortsett gjerne å sende inn til oss. Vi setter veldig stor pris på det, og Bjarte leser alle sammen. Han printer ut og leser på kvelden alle e-postene deres. Det virker jo ikke som om det faktum at vi ikke leser opp alle e-postene fører til at folk sender inn færre i hvert fall. Det varmer jo veldig, veldig mye. Det blir helt utrolig varm av det. Men jeg får vondt når Bang Pure Kjeppe skriver inn. Han skriver inn hver dag, og så tar vi ikke noen av hans. Og det er bare tilfelligheter, Pure. Det gjelder jo flere. Det gjelder flere, altså det, men... Det er noen som mener at vi tar Pure Kjeppe for ofte. Og det, vi plukker jo helt vilkårlig det vi synes er gøyest eller har lyst til å prate om der og da. Ja, helt riktig, Bjørte. Så det er helt tilfellig. Tore, tusen takk for deg i dag.
Takk for at jeg fikk lov å være her, og takk til alle navnene som har blitt nevnt her i radioresepsjonen. Dere har vært til uvurderlig humorhjelp, og vi hadde ikke kunnet lage dette programmet uten å tulle med deres navn. Altså uten Rune og Vidar og... Ja, alle, hele den gjengen er fin, og fin. Ikke minst. Finn Carling og, og hele Carling-familien. Og alle i Carlings-konsernet også. Ja. Da sier... Skal du få siste ord i dag, Bjørte? Ja, tusen takk til deg, Steinar, for du har ledet programmet på en utmerket måte. Radioresepsjon NRK P13. Du har hørt en podcast fra NRK. Hør flere podcaster og din NRK-kanal i appen NRK Radio.